Ja. Da, da skal vi ta imot neste gjest i Store Studio. Og dette her en interessant fyr. Jeg tenker liksom at det går an å beskrive han som en slags sånn grossist i kunstnerisk sammenheng, fordi at når han først har en idé, så kjører han på med litt sånn stort sortiment. Sånn at denne uka så det da plate, utstilling, og så det, ja, vi har jo mer eller mindre hele, altså det liksom sånn, ja, først i gang, jeg lager en bok og jeg. Så var det den skiva, og så det vel da en musikkvideo, og alt dette, og all denne skaperkraften og kreativiteten rullet inn i et relativt beskjedent legeme. Magne Furuholmen, ta ham godt imot. Velkommen til oss. Du vet ikke, Magne, la du merke til at jeg ikke sa aha en eneste gang når jeg introduserte deg? Du var veldig flink. Ja. Det kommer senere, det da. Ja, ja. Vi må Gud forbi, vi kommer da ikke utenom det, men jeg bare håpet at du la merke til det. Du, Per kom tilbake etter å ha sett deg spille på fredag og sa at herregud, mannen født på ny. Nei, ja, jo, det jeg mente var at det virket som det har skjedd noe. For der sto du på, der sto du på scenen og ja, veldig glad og fornøyd, og sang av full hals. Det var en helt annen person enn den jeg har sett før, liksom. Den litt bortskjemte... Jo, men også når du har jo gjort noe opptredener alene før, som har vært mye mer sånn reservert enn... Ja, nå var det liksom utover. Det ingen reservasjon lenger nå. Nei, nå det liksom, nå klokka 5:12, nå må jeg ute. Ja, jeg har sett uttalelser som at dette hva var det mest betydningsfulle påplata i Skandinavia på 10 år, og jeg synger bedre enn Morten Harket, så du har tatt ginsengen din, det går bra liksom. Det var faktisk ikke det jeg sa da, jeg sa jeg har bedre stemme enn Morten Harket, så jeg vil gjerne dementere det. Men potensielt? Og det i og for seg enda verre. Jeg hadde regnet med at alle skulle le av den siste uttalelsen. Men det var jo egentlig bare en provokasjon fra han Dagbladet-journalisten. Ja, du jo ingen Morten Harket. Så nei, selvfølgelig jeg ikke det. Jeg han som sto til venstre, hvis ikke du har oppdaget det. Men du, nå har du også vært kunstner og laget musikk og billedkunst i mange år. Og så plutselig nå så har det skjedd noe, for nå tyter det tekst av deg, holdt jeg på å si. Altså, det kommer soloalbum hvor du har skrevet alle tekstene selv, og også i billedkunsten din så det bedriveste ord. Det litt ordgyteri, ja. Har du hatt sperre før da, eller? Ja, vel litt sånn kombinasjon, tror jeg, av at jeg har liksom på et eller annet nivå beskyttet meg litt mot å være for selvutleverende. Litt sånn kontrollerte avledningsmanøvre for å liksom være kanskje kulere enn jeg eller på en eller annen måte ikke liksom tørre å slippe seg helt løs. Og nå virker det litt sånn dumt. Det bedre å være dumdristig enn feig. Så at du tenker at når du nå skriver tekster, så står du mer tilgjengelig for at folk identifiserer direkte deg med uttrykket ditt, da, og antar at du røper noe om deg selv på en eller annen måte, i større grad enn før? Nei, altså det ikke noe sånn The Troubles of Being Me-plate. Det håper jeg i hvert fall ikke at det for det synes jeg utrolig uinteressant. Med mindre man Neil Young eller et eller annet sånn som virkelig verdt å... som har litt interessante problemer, som har litt interessante problemer. Ja, men jeg bruker vel egentlig nå på en måte, jeg har jobbet med musikk og bilder, og nå kom det masse ting som jeg måtte formulere med ord, som ikke jeg greide å formulere med de gamle triksene man har hatt. Så jeg har hatt en veldig produktiv og kreativ periode. Ja. Men du sier at ikke det noen Troubles of Being Me-plate, men jeg har i hvert fall... jeg har vært gjennom tekstene, så tenker jeg at det du i hvert fall veldig god til å beskrive, da, en sånn tilstand at du føler at du har dårlig tid, at hvert sekund en muligens en forspilt sjanse, og at altså, livet fort blir fylt med sjanser man ikke tok, og at du pisseredd for det. Det noe... Det helt korrekt. Har du det sånn? Ja. Det slitsomt? Ja, utrolig. Utrolig slitsomt. Mest for de rundt meg, tror jeg. Ja, men tar du aldri... Har du ikke evnen til å ta fri og nyte en sånn form for selvgod hvilen på laurbærene på en eller annen måte? Nei, jeg vet ikke om jeg så god til det. Men
Det vel ikke noe grunn til det, eller er det det? Nei, men det jo mange som har en tendens til å gjøre det, sånn som dere da, som har vært gjennom det som i alle fall fra utsiden ser ut som et helt formidabelt popeventyr med store meritter. Det en god del som har vært gjennom et lignende løp som setter seg ned og liksom tar seg 5 minutter røyk og vil, i hvert fall sånn. Det må jo være utrolig takknemlig nå å se alle disse bandene som kommer, spesielt fra England, og Coldplay og Keane og til og med The Darkness som sier at AHA var ut, og Travis som så sier Alle med på plata mi, da, tilfeldigvis. Jo. Men det jo veldig greit at du kan ringe opp dem og si det. Hallo, kan dere være med på plata mi? Jeg vet at dere synes at vi noen legender. Det må jo være greit å få oppleve i karrieren. Jeg veldig glad for at vi kom sammen igjen, rett og slett av den grunnen at jeg tror aldri vi ville hatt et så godt forhold til vår egen historie hvis ikke vi hadde fått oppleve det at band som vi har respekt for, sånn som U2 og Coldplay, som du nevnte, og Travis og Keane og andre, det at de lager musikk som vi har respekt for, og som på en måte har referanserammer, eller refererer tidvis til oss, da. Det klart det varmer. Men altså, jeg vet ikke hvor mange som har oppfattet det om dere. Altså, fra utsida så ser jo, som jeg sa, ha ut som en sånn perfekt popsuksess. Men hele greia fra Take On Me var fra innsida litt sånn, oi, her kom vi skjevt ut fra hoppkanten, og dette bærer i gæren retning, og veldig sånn ubekvem start på hele greia. Det var litt sånn kråkeflaksing. Allerede i svevet så trakk vi oss litt. Det var liksom sånn Men jeg er veldig glad for den historien vi har, for det ikke så forferdelig mange forunt å gå gjennom det vi har gått gjennom, og det har i hvert fall brakt meg hit. Jeg har ikke kunnet lage denne plata før nå, og jeg helt sikker på at jeg ikke kunne lage den uten den historien som det liksom teppet jeg har vedd meg gjennom et liv. Da. Ja. Men vi slutter jo altså, aldri å følge med på å være. Jeg opplever at publikum nysgjerrig på dere. Pål og Morten og du lager soloprosjekter, og så vi alltid opptatt av sånn, blir det mer AHA? Nå de tilbake, nå kan de spille også. Nei, så fantastisk. Eller, altså, verden veldig nysgjerrig på AHA, og hva som kan bli av mer greier med dette bandet. Ja, det jo veldig hyggelig. Det. Vi jo tidvis veldig nysgjerrig selv på hva som skal bli av dette bandet. Så vi og nå har dere mer eller mindre sluppet inn en slags sånn jeg opplever nærmest at han litt av en sånn bandterapeut også, eller i hvert fall innimellom går han inn i rollen som det. Jan Omdahl har nemlig fått lov å skrive en biografi om dere. Hvorfor det var vel han som trengte terapeut, tenker jeg. Men hvorfor har dere sagt ja til han av alle? Altså, til å slippe han inn og snakke med han og la han få lov å lage en historie om dere? Nei, det vel delvis fordi at vi har kjent Jan ganske lenge, og så har han en betydelig integritet som journalist. Jeg tror liksom man føler seg litt sånn, muligens feilaktig, da. Alle føler seg litt ivaretatte. Sånn, for det handler jo på en måte om å skrive en historie som man kjenner seg igjen i. Og jeg har vel tidvis sett historier skrevet om meg som ikke har kjent meg så godt igjen i. Vi har også invitert Jan Omdahl. Boka kommer i høst, og den heter The Swing of Things, 20 år med AHA, og ta den godt imot. Det mye AHA til å begynne med. Hei, velkommen til oss. Hei, Jan. Ja. Du har allerede fått en attest som en mann med integritet. Ja, eller som en mann som kunne skrive historier slik mange gjerne ville høre den, forstår jeg. En lydig penn, altså. Men du skal vel også ha for at du har vært med ganske lenge, da, fordi du var med allerede fra kråkeflaksinga på 80-tallet, som Magne omtalte det som, altså liksom da alt tok av og ble digert. Hva det mest liksom, ultimat fjollete, eller liksom sånn pophysteriske du har opplevd sammen med AHA? Det må ha vært altså hele perioden fra 85 til 90 var jo hysterisk, og det var noen Beatles-tilstander som man bare må ha sett for å tro på. Det var som de der filmene med Beatles fra 60-tallet når de landet på flyplasser og sånn. Men det aller sykeste må ha vært når vi var i Brasil i 89. AHA spilte i Rio og Sao Paulo, og etter den turneen så ble jeg invitert med Morten på en sånn ukestur inn i Amazonas, hvor han skulle inn og inspisere et sånt miljøprosjekt. Han var fortsatt miljøengasjert. Og da fløy vi da fra Rio og
Først med stort jetfly, og så med lite jetfly, og så med et lite propellfly. Det er like langt fra Rio til dit vi havna som det er fra Oslo til New York omtrent. Det er langt inn i jungelen. Altså. Lang skogtur altså. Ja. Vanvittig lang. Landet på en liten sånn bulkete jordstripe som var høvla ut i jungelen der, og ble kjørt på lasteplan inn i en liten sånn ordentlig støvete liten Vill Vest landsby med én gate og masse høns og bikkjer og fattige gummitapper og indianere og sånn. Sjekka inn på det lille hotellet de hadde der, og når vi kom ut igjen, så sto det altså da en flokk med jenter utenfor med aha-plater. Og da var vi altså på grensen mellom Bolivia og Brasil i en by som heter Guajará-Mirim, og det er liksom så langt du kan komme vekk fra popkulturen, tror jeg, omtrent på denne planeten. Men vi var uforholdsmessig store i Guarano-Mirim. Ja. Det er sånn 2 produkter som har nådd igjen, det er Coca-Cola og AHA, sånne merkevarer som er på alles lepper. Var du konstant flau? Ja, tidvis var jeg det. Men det handler jo litt om det. Liksom, det er jo noe norsk over det. Vi var jo veldig flaue, vi, ganske mye. Ja. Den kan vi, liksom. Ja, og det er vel det jeg har på en måte droppet nå, da. Nå er jeg liksom ikke flau på godt og vondt, så er jeg ikke flau over... Eller det er litt sånn at jeg tror du beskytter deg litt, og du blir litt feig, du blir litt sånn som prøver å vise sånn litt kulere sider av deg selv, og... Det er lett å falle for det. Jeg ser mange som oppfører seg litt sånn. Men det du har skrevet er ikke en vanlig bandbiografi med mye datoer og opplysninger og antall plater som ble solgt og så videre. Det er noe helt annet du har villet lage. Hva skal denne boka være? Finnes jo bakerst for de som vil ha det, liksom. Men det jeg hadde lyst til å lage, som jeg håper jeg har fått til det, er mer et slags psykologisk portrett av dette bandet og av dynamikken mellom tre ekstremt sterke lederskikkelser som av en eller annen merkelig grunn har havnet i samme band og vil dra det i litt forskjellige retninger. Så det er en sånn friksjon mellom de tre som på en måte har skapt kvaliteten i bandet og også skapt en god del av de problemene de har slitt med, som jeg har forsøkt å skildre. Det er ikke bare det, det er mye annet i boka, men det er vel i hvert fall et slags hovedtema. Men hvis du skal si, altså vi kan gi noen stikkord på en måte hva som har vært en litt leie siden av dynamikken mellom de tre. Hvordan fortoner det seg, liksom, det klimaet som har vært på sitt kjipeste? Magne har vel sagt et eller annet sted at det er en sånn mistenksomhet. Altså at det er ikke det til nødvendigvis er sånn veldig aggressivt utagerende konfliktnivå, men det er en sånn motstand. Alle ideer som ikke er din egen idé, er en dårlig idé. Det er dette not invented here-syndromet. Altså, der har vi vært gode. Ja. Og det fører til at man da, alle medlemmene betrakter de andres utspill som problematiske og litt truende, og så hegner man om sitt eget, og på en eller annen måte da ender opp med å kanskje ikke alltid klare å ta ut det beste av hverandre, da. Selv om de har klart å få ut utrolig mye bra på tross av disse mekanismene. Men var det en eller annen gang en sannhet at dere var 3 kamerater som lagde musikk og hadde det gøy, eller var det lei dynamikk fra dag 1? Nei, vi var egentlig, og det har vi vært, det er vi i og for seg nå også, veldig gode venner til tider. Men det er ingen som tror meg, vet du. Men det er vel som Jan sier, jeg føler at det er på tross og ikke på grunn av den friksjonen at vi har lagd noen ting. Jeg tror ikke lenger på den myten om at det skal være så vanskelig at de beste tingene kommer av masse... Altså motstand har du jo i materialet når du jobber med også. Du trenger ikke liksom nødvendigvis å sitte og ha følelsen at du må beskytte deg fra de du skal samarbeide med heller. Og jeg tror vi har vært like dårlige alle 3 til å liksom gi oss selv til de andre. Vi har liksom på en måte reservert noen plasser for oss selv i det systemet der, og det har funket noen ganger, men det kunne funket bedre. Tenker du på at hvor store dere kunne ha vært hvis dere hadde klart å slutte å være reserverte, slutte å gå inn i de dårlige sirklene og slutte å lage den der litt kvalme følelsen og samarbeidsklima? Nei, jeg tenker av og til på all den musikken som jeg ikke har lagd, som jeg angrer litt på at jeg ikke har lagd. Men jeg tenker ikke på at det kunne vært noe særlig annerledes enn det var. De var ganske svære, altså. Faktisk. Jo, men altså, det er et annet ting som er mystisk for meg. Noe mer var liksom ikke noe sånn kjempepoeng, egentlig, hvis ikke det er akkurat det du vil ha, da. Ja. Men at dere vender tilbake til det
Jeg tenker at hvis den beskrivelsen av den måten dere forholder det til hverandre på noe jeg tenker sånn, da vil jeg løpt så fort jeg klarte i motsatt retning. Men dere vender tilbake, dere drar på turné, dere går i hvert fall om dere ikke går i studio sammen, så går dere i studio litt sånn nesten samtidig, så dere får laget en ny plate og sånn. Hvorfor gjør dere det? Hva gevinsten du får ut av det? Handler det om penger, eller? Det jo litt sånn som klamydia-testen, at det så vondt at du blir avhengig av det, liksom. Nå har ikke jeg tatt den testen, jeg har bare hørt at det jævlig vondt. Ja, det synes jeg var et lysende eksempel. Nei, men jeg må innrømme det at faktisk noe av det samarbeidet som jeg mest nysgjerrig på av alle folk jeg kunne tenke meg å jobbe med, jo faktisk Morten og Pål, men det delvis på grunn av historien, da. Det utifra et rent teoretisk grunnlag, det å få liksom det til å skje på en ordentlig måte, det jo mer komplisert. Ja. Du som ser det utenfra, hva tenker du om, hva det som drar dem sammen igjen med jevne mellomrom, som gjør at de fortsetter å lage AHA-prosjekter? Det klart, penger en ting. Kommer en manager og vifter med noen millioner euro, så kan nok det forløse litt grann, men jeg tror at det noe mye mer enn det, og jeg tror at det i denne friksjonen mellom dem, så ligger det også hele tiden en sånn lyst til å vise hverandre og omverdenen at de kunne få det til enda litt bedre enn de gjorde på den forrige plata. Og det jo også rett og slett noe med at det en kjemi mellom de tre. Altså summen av Pål og Morten og Magne blir en lyd og noen låter som i hvert fall noe annet, og kanskje bra på andre måter da, enn det de får til når de hver for seg. Driver dere litt sånn sosial trening, altså litt sånn kildevann og speltbrød, en rolig kveld på verandaen og koser dere litt sånn, forsøker noe sånn samkvem? Ludoband kalte vi det når vi vokste opp. Det var liksom band som ikke øvde, men spilte ludo sammen. De ble aldri veldig gode. Vi var ikke det. Vi har aldri vært det. Men vi har hatt vi hadde en sånn liten grillsesong nå, hvor vi prøvde liksom litt sånn vanlig sosial omgang. Det gikk i og for seg ganske greit, altså. Det var, Men jeg tenker på det du sa, at vi var ganske store. Det noe dere har igjen, liksom, sammen, som dere ikke har fått gjort? Ja, det vel den følelsen som gjør at vi faktisk vurderer hele tiden å gjøre ting sammen. At, jeg kan ikke si at jeg føler at vi har egentlig forløst det potensialet som vi hadde som band. Liksom. Vi har hatt en ganske stor suksess, men det ikke nødvendigvis det vi... Altså det andre forbinder med suksess, det ikke nødvendigvis det som var vår ambisjon, og som vår ambisjon. Takk for at du kom, Magne Furuholmen, Jan Omdal. Lykke til med boka om AHA. Og du skal få lov å avslutte kvelden her i Store Studio, Magne, med å spille. Men takk så langt, får jeg si det. Vi har omtalt Magne Furuholmen som en tusenkunstner, Per Sundnes. Jeg vet ikke om du har noen forklaring på den titelen han har gitt på albumet sitt. Past Perfect Future Tense. Nå har han jo laget bok, video, utstilling, ikke sant? Så klart han må finne opp en sånn grammatikalsk greie også. Så han har lagt til sånn en tid i verbøyinga. Et nytt verbmodus. Ja. Past Perfect Future Tense. Ja. Ja, hvis det noen som har noen forslag på hvor den skal inn i forhold til de andre... Mellom preteritum og... Imperfektum. Ja, jeg tror det. Ja. Og han skal få lov å avslutte kvelden med låta med samme navn. Takk for i kveld. Her Magne Furuholmen. Tell me a story of how it began. Show me the point of departure. There was a road we could have gone down to avoid recent disaster. I remember so well what you said to me. We are who we were, always going to be. We were always going to be who we are, you and me. I know the words, they just make no sense. In a past perfect future tense.
just make no sense in a past perfect future tense. So well, you set me free. We are who we were, always going to be. We were always going to be. We are, don't you see? I hear you now, and it makes much more sense. In a past perfect future tense. Well, it's hard to explain, but it makes much more sense. In a past perfect future tense. Future tense.